Vi skal ha et panel som skal diskutere ikke primært makroøkonomien, men kapitaltilgangen, og så kan mye mer om dette enn meg. De skal i stolene sammen med meg. Det er Anders Misund, som er leder for Partner Equity i EQT. Altså det er Morten Borge, konsernsjef i Ferd, og det er Harald Serk Hansen, som er konsernsjef i DNB for storkunder internasjonalt. De tar plass i stolene her, så skal jeg prøve å se om jeg klarer å stille de spørsmålene glupe nok til at jeg ikke ser dum ut. Det er jeg ikke helt trygg på når vi skal snakke om penger, men prøve. Velkommen. Takk. Vi starter med deg, Anders. Jeg skal ikke be deg om å spå den økonomiske fremtiden. Det er Kjersti sin jobb, men du forvalter jo veldig mye kapital. Og det første jeg da lurer på er... Hvordan er tilgangen på kapital i Norge da? Altså, tilgangen på kapital både i Norge og internasjonalt er ekstremt god. Som Kjersti var inne på, så er jo rentenivået veldig lavt. Det gjør jo at kapital søker avkastning andre steder, som igjen gjør at private equity, som det er det jeg driver med, får betydelig kapitaltilgang. Så hvis du ser på det på global basis, så ble det reist nesten, jeg tror, ca. 420 milliarder dollar til private equity fond i 2017. Og det er nesten like mye som i rekordåret 2008. Så det er sånn ganske enkelt for dummy som meg, så vil jeg si at så lenge renta er låge, så vil folk komme og si at jeg får større avkastning på pengene mine hvis jeg gir dem til deg, enn hvis jeg setter dem i banken. Riktig. Nettopp. Og da har du god tilgang på kapital. Da har vi god tilgang på kapital. Men da er neste spørsmål, du forvalter denne kapitalen. Altså, du får jo da pengene til andre som forventer avkastning, og så skal du forvalte det og investere det og gå inn og ut i et private equity-selskap. Og da vil jeg først spørre deg, når du ser en valutakurs for eksempel, for Kjersti snakker her om langsiktigheten, kronekursen, hvordan er utviklingsforhold og så videre. Hvordan ser du en valutakurs? Forholder du deg til den i det hele tatt? Jeg bruker generelt veldig lite tid på å prøve å forutsette og forutse hvordan valutaen utvikler seg. Altså jeg observerer jo at kronen er svak, men det er folk som er vesentlig bedre kvalifisert enn meg til å prøve å spå det. Så det vi fokuserer på vil være å se på de selskapene vi eier og de selskapene vi investerer inn i. Hvilken eksponering har de hvis valutakursen endrer seg betydelig? Så hvis vi da ser på en ny investering, og vi ser at en stor endring av valuta vil påvirke vår avkastning i denne investeringen ganske betydelig, så vil vi sannsynligvis ikke gjøre investeringen. Så vi ser det mer fra det perspektivet enn at vi prøver å forutse hvilken vei valutaen går. Nettopp. Så du investerer uansett, men hvis vi nå plutselig så en voldsom styrking av kroner, så ville du tenkt at konkurranseutsatt industri i Norge kanskje ikke så hot som det var for et øyeblikk siden. Ja, altså, jeg ville nok heller tenkt at når vi investerer, så investerer vi over, vi er i selskapene i 4 til 7 år, typisk. Så jeg ville egentlig tenkt på investeringstidspunktet, både nå og egentlig litt uavhengig av hvor vi er på i syklen, så ville jeg tenkt, hvordan vil veksten, hvordan vil lønnsomheten til dette selskapet se ut hvis valutakursen endrer seg betydelig? Og hvis det slår veldig på selskapets inntjening og på vår avkastning på investeringen, så vil jeg være ganske forsiktig med å investere i det selskapet. Og du sier altså at nå er det mye kapital i omløp, du har lett tilgang på kapital. Har du mange plasser å plassere kapital i Norge? Ja, altså, det lyder jo veldig fint, ikke sant, med god kapitaltilgang, men ulempen med det er jo at det er mye kapital hos oss, men det er også mye kapital hos våre konkurrenter, det er mye kapital i bankene. Resultatet av det er jo at det er mye kapital som skal ut der og finne investeringsobjekter. Så det gjør at konkurransen er stor, og prisingen på de selskapene man investerer inn i og skal kjøpe er veldig høy. Så hvis du ser i 2017, så var gjennomsnittlig prising på private equity-kjøp i USA 10,7 ganger EBITDA, og det er helt rekordhøyt. Det har ikke vært sett før. Nettopp, så muligheten for å kjøpe billig til selv er dyrt, det blir dårligere, det du sier. Ja, du har egentlig ingen mulighet til å kjøpe billig og selge dyrt. Altså, jeg skal heller ikke prøve å spå hvor lenge dette rentenivået, dette markedet skal vare, men historikken tilsier jo at på et eller annet tidspunkt tar det slutt, og hvis vi igjen skal eie et selskap i 4 til 7 år, så må vi nesten anta at når vi skal selge dette selskapet, så er til markedet sannsynligvis litt annerledes ut enn det de gjør i dag. Så da går det ikke an å skape verdi gjennom å
anta at man skal selge dette vesentlig dyrere om 5 år enn det man kjøper det for i dag. Så det egentlig den eneste måten vi kan virkelig skape verdi på å drive utvikling, drive vekst, drive endring i de selskapene vi investerer i og i de selskapene vi eier. Men fortsatt er det en tidshorisont som er normalt sett 4-5 år. Ja, 4-7. Morten, du da konserndirektør i et av Norges, om ikke det største, private eller familieeide investorselskapet, Ferd. Din kapital vel ganske konstant, ikke? Ja, den i hvert fall en permanent kapitalbase som gjør at vi kan ha en langsiktighet, og ikke minst så har vi en fleksibilitet som aktive eierfond ikke har. Men som Anders sier, så bruker vi ganske lite tid også i Ferd på å prøve å spå om makro, rente, valutautvikling. Vi er så heldige å få lede et familieselskap som har generasjonsperspektiv på de tingene vi gjør. Og da er det egentlig veldig lite poeng i å se på årlige svingninger eller kortsiktig påvirkning. Så vi bruker mesteparten av vår tid egentlig på dyp bransjeinnsikt og å sette oss inn i de enkeltselskapene vi eier og de vi leter etter egentlig hver eneste uke. Så det er mange paralleller, men det er også noen forskjeller. Og jeg vil kanskje si at jakten vår etter gode enkeltselskaper intensiveres ytterligere når det kanskje blir litt mer turbulente markeder, og når ikke alle aktive eierfond har massekapital tilgjengelig, eller bankene står åpne for å låne penger til både gode og mindre gode selskaper og prosjekter. Og da tror jeg kanskje at Ferds styrke med den investeringskapasiteten og den risikokapasiteten som vi har, og den permanente kapitalbasen, tydeligere kommer til syne, og det gjør det enklere for oss å finne de gode selskapene enten alene eller med partner og andre eiere. Men vil du da si at du merker som Anders at nå det mange om beina og mange som ute, og da vil du da holde deg i ro? Nei, altså som sagt med generasjonsperspektiv så holder vi oss aldri i ro. Vi er på kontinuerlig jakt etter å finne gode selskaper. Jeg sier egentlig bare at den jakten er mye vanskeligere nå, når fond som Anders representerer og veldig mange andre har veldig mye kapital å investere, og man i tillegg får ganske lett tilgang på finansiering i mange prosjekter, så gjør det at konkurransen og ikke minst prisingen av disse selskapene og enkelprosjektene blir mer krevende. Altså jeg forstår dette. Det betyr rett og slett at hvis jeg har et godt prosjekt, så er nå tidspunkt å komme for å få finansiert det. Vi bruker jo denne anledningen til å sikre langsiktig, god, robust finansiering hos våre kjernebanker i mange av de store, viktige enkeltselskapene som vi eier. Så det er jo måten vi blant annet benytter de kapitalmarkedene og den tilgangen som vi opplever er tilgjengelig nå. Før jeg går til deg, Harald, så bare prøve å stille dere to det samme spørsmålet. Hvis jeg da hadde en mellomstor bedrift, lokalisert, la oss si, i Ølensvåg, industrikluster i Ølensvåg i Rogaland, som på grunn av uheldige omstendigheter eller familieoppgjør eller andre ting nå skal refinansieres eller skal selges eller skal trenge kapital. Ville jeg merkt forskjell på måten Morten Borge og Ferd tilnærmer seg oss på og Anders Misund og IQ2 Partners tilnærmer seg meg på? Det er klart at det er veldig mange likheter mellom hvordan Ferd utøver sitt aktive eierskap i de virksomhetene vi eier og leter etter, som jeg tror veldig mange aktive eierfond og Anders, hvordan de utøver eierskapet sitt. Og det er ikke noe tvil om at aktive eierfond i Norge og i Norden har hatt en veldig viktig rolle i å videreutvikle norske og nordiske bedrifter, skape arbeidsplasser og gjøre de mer lønnsomme. Men de representerer på mange måter en litt annen rolle enn det også familieselskap med langsiktig permanent kapital gjør, som Ferd er et eksempel på. Så det er jo ikke for mange familier eller gründere eller eiere, så er det ikke gitt at det er ønskelig eller riktig å selge kontrollen i sitt selskap. Ei heller forplikter seg til å måtte selge hele selskapet 3-5-7 år ned i veien. Og da kan kanskje Ferd eller familieeierskap med en langsiktighet være et alternativ, eller være en helt annen løsning enn aktive eierfond som har en annen tilnærming. Så jeg bare for å bygge på det, så jeg tror ikke det hadde merket vesentlig forskjell i tilnærmingen til hvordan vi tenker rundt virksomheten, hvordan vi ønsker å utvikle den, hvordan vi ønsker å drive den, vokse den. Altså sånn jeg kjenner Ferd, så tror jeg vi
vi vil tenke relativt likt på det, og vi tenker typisk hvordan kan vi utvikle dette selskapet over 5 pluss 5 år, altså 10 år, og jeg vil tro at selv om kapitalet til Ferd er langsiktig, så klarer ikke de heller å tenke så veldig mye lenger enn det når de sitter og ser på selskapet. Så jeg vil tro vi fra det perspektivet oppfattes ganske likt, men som Morten påpeker helt riktig, er jo klart at vi har noe mer begrensninger fra våre investorer i form av hva vi kan gjøre og ikke kan gjøre. Vi investerer for å gjøre en exit innenfor en viss tid, og der er det en forskjell, så der har Ferd en større fleksibilitet. Samtidig har jo vi en global virksomhet med et globalt nettverk og kontorer på 3 kontinenter og i 13 land, så vi har en del andre ting å komme med til dette selskapet enn det kanskje Ferd har. Harald? 3 kontinenter og 3 land. Du er jo da ansvarlig både for storkunder og internasjonalt. Deler du vurderingen av den internasjonale kapitaltilgangen som kommer frem her? Ja, absolutt. Vi kan bare se på oss selv. Vi har gått gjennom en periode nå på 5-6 år hvor vi har drevet kapitaloppbygging. Den er nå ferdig. Det betyr at vi har, jeg beklager å si det, men vi har mer kapasitet til å låne ut i 2018 enn vi har hatt på veldig mange år. Vi ser at obligasjonsmarkedet er brennhett. Vi ser at det er lett å hente penger over børs, og private equity-husene sitter med større krigskasser enn de sannsynligvis har gjort noen gang. Så problemet nå er, som du ganske riktig påpeker, er egentlig ikke tilgangen på kapital, men det å finne gode investeringsmuligheter. Det er for samfunnsøkonomien en bedre situasjon enn det motsatte, er det ikke det? Det er bedre å ha for mye kapital enn for lite. Det er det, så lenge ikke verdien og multiplene drives opp så høyt da, at man faller på sitt eget sverd på en måte. Du, jeg må spørre deg om en ting, for det står også i invitasjonen til denne konferansen at vi skal snakke om bitcoin. Og hvis en bare leste aviser, og ikke så mye annet, så skulle en tro at det eneste som skjedde i verden, og i verdensøkonomien, og særlig i kapitalmarkedet i dag, det var bitcoin og kryptovaluta, for det har 4 sider i VG på nett hver dag om et land som skjer, og nå er det folk både på Nasjonalbiblioteket og Gyldendal som kjøper bitcoin, så det sier sitt om hvor langt ut det finnes til med kultursektoren, og det er et veldig dårlig tegn for bitcoin. Men jeg må spørre deg, Harald, hvis vi antar at, som jeg nettopp gjorde, at bitcoin er en slags pyramide, da, er det en fare for økonomien hvis den pyramiden sprekker eller faller? Nå er jo ikke kryptovaluta liksom kjernevirksomheten i DNB, da. Men jeg så her for en uke siden at totale verdien av alle kryptovalutaene som er utestående i dag er ca. 280 milliarder dollar. Og det høres jo ut som en stor sum, men det er faktisk ikke mer enn likviditetsbeholdningen til Apple på en god dag. Så det betyr at jeg tror ikke at liksom, størrelsen på kryptovalutaene i seg selv er nok til å rokke ved det. Og jeg tror på en måte ikke at tilliten til kryptovalutaene i økonomien er så stor at det blir noe tillitsbrudd heller hvis du får et krakk. Jeg ville vært mer bekymret da, for de 8 trillioner dollarene med obligasjoner som fortsatt bærer negativ rente. For jeg tenker at hvis du får en relativt rask økning i lange renter, så kan det bli ganske trangt i den døren. Når investorene plutselig skjønner at det er ikke noe særlig, ja, nå håper jeg ikke jeg fornærmer alt for mange her i salen, da. Men liksom det å kjøpe 30 års obligasjoner med sveitserfrank med negativ rente, det er ikke noen særlig fornuftig plassering på lang sikt, da. Så det som jeg enda ikke har lest om i VG, nemlig negativ rente på obligasjoner, er en reell fare for økonomien, er det du sier? Jeg tror på mange måter, man ser at volumene har gått ned, så det betyr kanskje at man klarer å liste seg ut av det. Men det er ikke noe tvil, som Kjersti også var inne på, at gjennom en veldig aggressiv rentepolitikk og kvantitative lettelser, så har man jo sentralbankene vært med å male oss inn i et hjørne som det kan være litt vanskelig å komme ut av. Da. Men det er sikkert disse herrene mer. Men Anders, bitcoin, hvor mye av dagen din bruker du på å tenke på det? Så jeg brukte lite på makro, jeg bruker vel enda mindre på bitcoin. Det er ingenting, vil jeg si. Det er ikke noe vi bruker noe tid på som sånn. Det som jo
egentlig for så vidt relevant med det, som vi bruker litt tid, og kanskje særlig i vårt venturefond, det mer altså blockchain-teknologi generelt, og hvilke muligheter ligger i det for å endre selskaper, endre bransjer, det bruker vi tid på, men bitcoin som sådan, det bruker vi ikke noe tid på. Morten? Nei, nå har jeg vært leder av Ferd i 6 måneder, og heldigvis så det ingen som har foreslått å investere i bitcoin enda, så jeg har sluppet å ta stilling til det mer enn å lese i avisen, så jeg håpet du skulle stille det spørsmålet til Harald. Men jeg håper, hadde vi vært på teknologidelen, så kunne vi snakket om blockchain, men jeg tror ikke jeg tør gå der nå. Men jeg har et spørsmål til dere, for det ingen av dere som har sagt at dere vil komme her og snakke om makro, det Kjersti sin jobb, men dere forvalter til sammen det jeg ville kalt græla mye penger, rett og slett. Og dere vet en del om hvordan pengemarkedet beveger seg, hvordan finansmarkedet beveger seg, hva som skjer. Og vi har sett de siste 10-15 årene, så har vi møtt store og mindre kriser, eller bevegelser av det ene er oljekriser, eller oljeprisfallet, som det jo egentlig handler om, tilbudskriser, om man vil, som påvirker vår økonomi veldig, en del andre, og så er det jo finanskriser før det, og det er IT-boble og det andre. Så hvis vi skal gå vekk fra den generelle optimismen som Kjersti hadde og som har vært uttrykt nå, og stille dere spørsmålet, hva er den største faren? Altså, hvor er det dere ser, når dere skal se dere over skuldre mot det som eventuelt kan skape en utvikling i internasjonal økonomi som slår raskt inn i Norge negativt? Ja, det jo alltid noen sånne sorte svaner som bruser med fjerne, da. Og jeg tror det har vært nevnt tidligere i dag den geopolitiske situasjonen som uforutsigbar. Noe kan skje der. Og så tror jeg for enkeltbransjer så det disrupsjon. Og jeg bruker enhver anledning jeg har til å møte med gode kunder da, og spørre hvordan tror dere at den teknologiske utviklingen, digitalisering, hvordan kommer disrupsjon til å treffe deres bransje? Og Thomas Wilhelmsen sa det på en god måte rundt hvordan de som et rederi tenker disrupsjon i forskjellige deler av verdikjeden. Men jeg møter faktisk fortsatt en dag i dag veldig mange kunder, uten å nevne navn da, som faktisk sier at disrupsjon tror jeg ikke kommer til å treffe vår bransje noe særlig. Og da glemmer de at du får en dominoeffekt på veldig mange av disse effektene. Så jeg tror at men det er ikke en overordnet økonomi kanskje, men det kommer til å ramme enkeltbransjer. Anders? Ja, et par kommentarer. En til det siste Harald sa. Altså, jeg enig rundt disrupsjon, men vi tenker egentlig helt motsatt på det. Altså, for oss disrupsjon mulighet. Det mulighet til å gå inn, ta virksomheter, ta bransjer, og være med og bidra til den disrupsjonen. Så vi ser det mye mer som en mulighet for oss enn som en trussel. Kan jeg bare spørre deg noe der? Ja. For du nå inne på noe av det som gjør at private equity og for eksempel Ferd vil se annerledes på ting, og at kanskje jeg som vanlig lønnsmottaker, og du vil vurdere et økonomisk fenomen forskjellig, for du sier at disrupsjon, som du sier, det mulighet til å gjøre ting. Hvis disrupsjon betyr rask omveltning, rask renteendring, krakk i boligmarkedet eller andre sånne ting, vil ikke det se annerledes ut for meg enn deg? Jo, det jeg enig. Nå tenkte jeg primært egentlig teknologisk disrupsjon, okay. Som Harald sa. Men de andre vil definitivt se sannledes ut for deg. Men for å gå tilbake til spørsmålet, originale spørsmål, så tror jeg Kjersti var vel egentlig inne på det i sitt innlegg, at så fort sentralbankene snur, så er det jo et spørsmål om hva skjer med rentenivå, og det er vel, som jeg ser, den største risikoen i kapitalmarkedet i dag. Så det vi på lag, for hvis renter går opp, så går det jo i dass for de fleste av oss som har boliglån, og det vil du også peke på som en fare? Ja, definitivt. For da snur hele den spiralen vi akkurat snakket om i forhold til kapitaltilgang, og da får man effekt på prisinger og en del slike ting som er en utfordring i det korte bildet. Også derfor vi egentlig, hvis du ser i 2017 og også inn i 2018, bruker det markedet vi er i nå til å selge ganske mye av de selskapene vi har. Morten? Nei, mye er sagt allerede, så når verden våkner opp og forstår at ikke man kan låne penger gratis lenger, så er det jo klart det er mye som vil skje, både i prisingen av enkeltselskaper og for mange prosjekter. Og da forsøker i hvert fall vi å innrette oss sånn at vi har en likviditet og en kapasitet som gjør at vi kan snarere utnytte de mulighetene som kan oppstå dersom det skulle inntreffe eller når det inntreffer. Da har vi brukt tiden vår i denne bolken, og litt til.
Harald Serk Hansen, Morten Borge og Anders Mysen. Tusen takk skal dere ha. Gi dem en stor applaus.